Hallo folkens, mitt navn er som alltid Monsi, og velkommen til en splitter ny episode med Minecraft Survival med Monsi. Og det er meg. Alright. Så, sist vi slapp, holdt på å si, så endte vi her. Og dette her må være det perfekte stedet å bosette seg. Eller hva? Alright, så nå har ikke jeg helt fullt sjekket ut dette stedet, men jeg tror, utifra hva jeg har sett så langt, så tror jeg det her kan være et ganske kult sted, eller hva? Og som dere ser her sånn, så er det masse blomster. Og det vil si at dette er blomsterbiome. Og det må være mitt favorittbiome, tror jeg. Ikke ødelegg mine fine blomster. Og her har vi kuer også. Eller i hvert fall en ku. Her er flere. En ku til. Og enda en til. Alright, men jeg skal bare deal litt med den creeperen her, ja. Han kamuflerte seg så godt. Nei, ikke gjør det, ja. Han kamuflerte seg så godt i gresset. Sånn. Fikk litt X på. Det er greit. Alright. Så. Jeg har lyst til å finne meg et skikkelig fint sted å bosette meg. Og vi har liksom... Vi har masse trær. Sånn vanlige trær. Vi har blomster. Vi har fjell. Oi, hva er det her for noe? Det var en fin snasen. Liten hule. Ok, det var ikke rare greiene, men... Halla. Så, det her var egentlig litt kult da. Den lille inngangen her. Se for deg at du bare står på morgenen, kommer opp her, sitter på hverandre med kaffekoppen i hånden, og bare sitter og leser dagbladet, og bare nyter utsikten og sola som steiker. Ja, nå kommer sola bak derfra, så det er veldig dumt. Skulle gjerne snu den, men... Og så kanskje... Her sånn så kan kjøkkenet være, og soverom, og... Nå var det litt mørkt her. Sånn. Ikke sant? Høres ikke det ut som en bra idé? Kan vi lage en... Go-kart-bane her, og lage bowlinghall der, og kan vi ha Tusenfryd borti der, og ja da, dette blir bra det her. Wow. Ok. Så, da kunne, hvis vi, ok, jeg må bare tenke litt her nå, for jeg har sett litt grann på sånn inspirasjonsvideoer, nemlig på hvordan man kan lage hus, for jeg er veldig dårlig til å lage hus, ok? Bare så vi får sagt det. Jeg er veldig lite kreativ til å lage Minecraft-hus. Jeg er veldig lite kreativ på å, i det hele tatt, bygge sånne ting da. Med disse redskapene vi har, eller de itemsene vi har her. Og jeg er veldig dårlig til å bruke de forskjellige og være, ja, som jeg sa, kreativ, rett og slett. Så jeg har bare vært litt på Google og sett litt grann. Og fått litt inspirasjon da, men allikevel, så... ja, jeg er ikke sånn superflink. Så, men det jeg kanskje tenkte, siden det her var egentlig bare... Perfekt. Hvis vi hadde samlet opp nok dirt, så kunne vi ha eller liksom laget gulv her med dirt. Sånn, fylt opp her med dirt. Og rett og slett bygget oss et litt sånn hus som connecter seg til den her og her. Hvor kult hadde ikke det vært, for det var jo snasende huler da. Og så har vi utsikt her oppe. Vi kan jo lage en slags liten sånn utsikts... hva skal jeg kalle det? Ja, rett og slett bare... Hvis vi hadde... Hva er det her oppe forresten? Er det enda mer utsikt her oppe? Kunne laget en sånn liten gå sti opp hit. Dude! Så fint her da. Ok, her er det... Vi må sette opp gjerder her, tror jeg. Ok, så... Men jeg tror faktisk vi gjør det. Hvor mye dirt har jeg på meg? 40... Ok, det holder ikke. Spørsmålet er om jeg skal fylle opp hele her. Eller bare legge ett lag. Eller et par eller tre lag med dirt. Fordi det kommer til å ta tid hvis jeg skal fylle opp fra bånd her. Til hit liksom. Nei, det går ikke. Men før vi gjør noe videre så skal jeg bare ta disse trærne og fly bare litt i veien. Men hva tenker du om det? Jeg vet ikke om jeg skal begynne på prosjektet nå. Sånn tilfelle det er noen andre ønsker. Jeg tror kanskje jeg planer med å gjøre det. Eller hva tenker du? Så kan du lage en utgang her. Og så har vi jo, best av alt er at vi har jo dyr her fra før. Så vi slipper å lete etter dyr. Og griser var der borte, tror jeg. Så er ikke det i sted. Eller kanskje bare jeg som... Åh, det er klart fikk jeg. Her er det et par kur til. Ja, der er det griser. Her kan vi lage noen åker. For her har vi også vannkilde, så vi slipper å gå så langt. Du, det er jo perfekt. Griser. Ja, dette her tror jeg blir bra, altså. Sånn seriøst, gutter. Og jenter, hvis det er noen jenter der.
Så vet du hva, jeg tror kanskje jeg gjør det. Men spørsmålet er, skal jeg, hvor mange trær skal jeg hakke ned fra? Bare ta bort litt tre her først. Og sånn her. Der. Ok, en ting jeg er litt lurt på, jeg kommer kanskje til å ta opp dette her i en annen video også, men en ting jeg er litt lurt på er at hvor ofte vil folk at jeg skal løste opp Minecraft? Dette her er et sånt spørsmål jeg tror jeg kommer til å ta opp litt senere da. Men jeg bare gjør det nå, siden dette her er en Minecraft-video, så det passer kanskje greit. Men er det sånn et par i uken? Er det mye, eller er det lite? For at hvis jeg skal laste opp Minecraft sånn en gang i uken, så kommer det her aldri til å bli ferdig. Men jeg vil ikke laste opp for mye Minecraft heller. Fordi da blir det ikke plass til noe annet. Jeg bare tar bort disse trærne, ja. Fordi jeg er litt i veien. Det er kanskje ikke det her da, men. Men det er litt sånn dilemma jeg har. Fordi at jeg har ikke lyst til å bare laste opp Minecraft. Jeg har lyst til å være litt Minecraft. Og mer andre ting. Men hvis jeg skal komme meg litt fremover, og la denne serien ikke bli halvveis død, så må jeg laste opp sånn regelmessig. Så er to mye, er det lite, altså to videre uken tenker jeg på. Eller er tre mye, eller er det lite, eller... Jeg har litt lyst til å høre hva folk tenker. For jeg vet ikke helt. Minecraft er også et sånt... vet du hva, vi kan ta det herfra da. Så kan vi lage basement her. Du, det er jo superkult da. Ok, vi gjør det, altså. Altså, Minecraft er bare så chill å lage. Altså, det er sånn, du kan bare sette deg ned, bare begynne å spille, i sånn 10-15 minutter, eller altså record, tenker jeg på. Og så bare snakke om hva en som faller inn, og så er det ferdig. Det er ikke noe sånn der, må ha god kode, og jeg må få noen epic kills, og vi må vinne, og sånn, for at det skal bli stoppet opp. Det her er bare sånn rett frem, og bare tar det som kommer, liksom. Og nå har vi ikke mer dirt. Så det må jeg finne. Så jeg kan fortsette snakken etter at jeg har funnet litt mer dirt, ja. Så kommer snart. Så jeg skulle finne litt mer dirt, grave meg litt lenger inn i denne her sånn. Og så plutselig så kom jeg til en cave. Og den tenkte jeg, den må jeg utforske med dere. Så allerede her har vi en zombie. Som hadde lyst på litt deng. Skjønner ikke hva de tenker på, ja. Jeg, den mektige Monsi, kommer her og bare... Ok, det var litt kjedelig da. Jeg trodde vi skulle komme oss til en svær cave med masse ting i. Det var ikke en eneste coal bit her engang. Og hva er det her for noe forresten? Diorite. Ok. Sikkert kjempefint. Alright, jeg får komme meg tilbake til... Vet du hva? Skal jeg ta og sove litt først? Jeg fikk 17 dirt. Det var jo skikkelig mye. Vet du hva? Vi bruker det til å cover oss opp med litt. Hvordan blir det her? Dette blir sinnssykt homemade. Er det en ku jeg hører? Det høres som en sånn Bigfoot eller noe. Nei, den har vi tatt bort. Sånn. Nei, ok, det var ikke meningen. Jeg skal egentlig plassere en blokk under her, men... Ok, men det er kjempefint egentlig. Ok, så vi bare bruker den dørten her til å plassere der sånn. Forhåpentligvis er det ikke så alt for mye igjen. Skal vi se. Nei, det er ikke så mye som skal til. Trenger kanskje en stack til eller noe. Hallo, skal du ned der, eller skal du hoppe ut? Ned? Ok. Eller vet du hva? Du får ikke lov til det. For jeg vil ikke ha det nede. Det kommer til å være et helvete å komme og få det opp igjen. Tenker jeg, hvis jeg skal ha det opp igjen. Så, ja. Flink ut. Ikke opp ned igjen. Takk, bra. Ok, jeg trenger et par mer. Ok, så, men jeg tror egentlig at før jeg starter neste episode, så skal jeg få mine litt mer, eller jeg vet ikke om man kaller det mining en gang, men i hvert fall hente litt mer dirt, sånn at dere slipper å se det, for det kan være litt kjedelig. Så, men jeg kommer i hvert fall til å finne litt mer dirt til jeg starter neste episode igjen, og så kan vi fortsette på diskusjonen med vårt fancy, schmancy hus. Ok, tusen hjertelig takk for at du så på. Gjerne smakk av en like om du setter pris på denne serien og har lyst til å se mer. Abonner om du ikke har gjort det, og så se frem til å lage mer Minecraft med dere. Ja, eller, ja, dere skjønner mer. Ha det bra.